BB. I dag har faktisk Niklas seilt. Pappa, Niklas har da seilt masse i dag. Han har hatt seg klær nå, men det fordi nå seilasen ferdig. Det flere som har hatt seg klær her. Han ikke den eneste. Selv om alle ute og seiler. Nei, det ikke det. Niklas har seilt. Han seilt konkurranse, pappa. Kom igjen da, Fritz. Hei! Siste session her nå, så var det litt vanskelig, for vinden droppet jo sinnssykt, men Sigurd, du greide å droppe til. Sigurd, du gikk inn backup der ute, så det